Hei! Du ser nå på en serie som handler om glede. Jeg får ofte spørsmål i terapien og blant venner og bekjente. Jeg stiller meg selv ofte det spørsmålet. Hva er glede? Jeg har også skrevet en mail til alle mine klienter og spurt om vi kunne svare på hva glede var for dem. Så nå har jeg jobbet en stund med det her for å finne ut hva glede er for meg og for deg. Og så har jeg laget en serie om det, og du ser nå en av de filmene i den serien om glede. Og for glede er ofte noe vi... Det er så viktig. Når en klient kommer til meg, men Stefan, jeg føler ikke gleden, jeg føler ikke lykken. Hvorfor skal det være så vanskelig for? Men ofte så må vi ta det helt tilbake til det her med bevissthet. Fordi glede er ikke glede eller lykke eller motivasjon. Er ikke noe som bare finnes. Vi kan plutselig sittende og bare oppleve masse glede og le og lykke og at det har skjedd noe. Og vi kan kalle at det kanskje da har vært en tilfeldighet eller flaks. Men i livet generelt så må vi faktisk skape glede og lykke og motivasjon. Det er viktig å være bevisst for det første hva er glede for meg? Når opplevde jeg glede og lykke sist? Og hva innebærer det for meg? Og det å være bevisst, det er jo for det første at vi må tenke på det. Og det andre er at vi må kanskje skrive det ned, enten på et blokk eller på mobiltelefonen vår. Eller på litt morsommere måter, som jeg ofte sier til mine klienter, som jeg gjør selv, at jeg skriver gjerne på, for eksempel på baderomsspeilet, så skriver jeg noen ord som minner meg om hva som er lykke eller glede for meg, eller som motiverer meg. Jeg har også en vegg inne på sovrommet der jeg skriver ting som gjør meg glad, eller motiverer meg, eller hjelper meg i gang, sånn at jeg skal få den følelsen. Og det er viktig i den her prosessen at vi er bevisst, at vi, når vi har opplevd lykke og glede, at vi faktisk føler på det og sier det til oss selv at nå opplever jeg glede. Og så må vi stille oss spørsmål etterpå. Hvorfor opplever jeg glede akkurat nå? Hva er det som gjør at jeg sitter her og er lykkelig eller motivert eller opplever glede? For det er noe som har skjedd for et par minutter siden, en time, som har gjort det at vi har opplevd det. Og når vi har bevisst det, at ok, nå opplever jeg det, og når vi da kan si til oss selv at jeg har jo opplevd glede, jeg har opplevd lykke, jeg har opplevd motivasjon. Hvis vi kan si det til oss selv, da vet vi at vi har det i oss i kroppen vår, i sinnet vårt. Da kan vi skape det igjen. Vi kan ha fram det igjen. Men det her jobben kommer inn. Fordi vi må virkelig ta det her på alvor og jobbe fram glede, lykke og motivasjon. Det er en heltidsjobb i livet vårt til å jobbe fram og skape glede og lykke og motivasjon. En av mine mentorer pleier å si at et kraftverk, altså et energikraftverk, altså vannkraft eller kullkraftverk, de har jo ikke energi, de har ikke strøm, utan det skaper, produserer strøm. Og det samme må vi som mennesker, ja, det finnes jo ikke noen steder, bare en sånn base, eller en helle opp et glass med lykke, og så drikke, og så er allting bra, utan vi må skape det.
Vi må produsere det. Og vi må huske å repetere det som hjelper oss, som vi vet gjør oss lykkelige eller glade. For det er små ting ofte. Det er små ting som skal til. For eksempel så er det sånn at vi, livet vårt handler jo om jobb, eller være hjemme og eventuelt være syke. Så handler livet vårt mye om det. Så man kan si sånn at skap din drømmedag, eller skap din beste dag, eller et drømmeliv. Og det synes jeg, det låter ganske fint, tenk å ha en drømmedag. Men som oftest klarer vi som mennesker ikke å ha det hver dag. Men hvis vi kan lære litt og tenke at ok, jeg jobber, jeg har barn, jeg har en ettermiddag, jeg har en kveld. Hva er det jeg må endre på i løpet av en dag for at jeg skal finne tid til mer lykke? Hva er det jeg må, på en måte, kanskje noen rutiner som jeg må forandre på, sånn at jeg kan skape lykke i det øyeblikket? Spesielt på jobb, eller hvis man er hjemme, hva skal man gjøre for å oppleve de gode episoderne på jobb, eller med andre mennesker? Holde seg litt uten av det negative, og heller skape lykke og glede. Hva er det for egenskaper du må lære for at du skal komme dit? Og det handler om bevissthet. Du må lære at ok, nå snakker jeg med de, vi står og klager på trafikken til jobb. Hver dag klager vi på trafikken til jobb. Men det er vel ingenting du kan gjøre med trafikken til jobb. Så da er det unødvendig for deg å prate om det med dine kolleger. Da er det bedre enn å tilføye noe, vet du hva jeg opplevde i går som gjorde at jeg ble lykkelig? Og prate om det. Snu samtalen til noe som gjør at du faktisk får en bedre dag, et bedre øyeblikk. Og i denne bevisstheten vi snakker om nå, så er det viktig at du skriver en liste på der. Hvis du har følt meg en stund før, eller sett mine filmer, så jeg prater ofte at vi skal ha en to-do-list på ting vi gjør hjemme for å minske stress i vardagen vår, så at vi blir bevisste hva vi skal gjøre, så at vi kan jobbe av det litt og så bli ferdig med det. Men det som er enda viktigere i livet, det er å ha en lykkeliste, en lykke-to-do-list. Hva er det du skal gjøre hver dag for at du skal være lykkelig og glad? Hva er det som gjør deg happy? Er det noe bra musikk du liker å liksom få ordentlig god energi av? Er du ute og trene? Er du å se en komediefilm på TV? Altså en ordentlig komiker som du ler masse av? Er det å få komplimenter fra partneren din? Er det å være sammen med barna dine og ha en god samtale med de, eller en god lek med de? Hva er det som gjør deg lykkelig? Hva er det som gjør deg glad i det her? Det må du repetere. Men det må stå på din lykkeliste. Og den lykkelisten kan du godt bare jobbe av hver eneste dag. Så er det så mange som kommer og sier, ja, men så startet dagen, og så er det, har jeg stått opp på feil bein, og det er en dårlig dag. Ja, men da må du starte om dagen på nytt. Da må du ha en rutine på morgenen som tilsier at, ja, nå skal jeg gjøre det her og det her og det her og det her. For det gjør meg lykkelig. Hver eneste dag har jeg en morgenrutine som jeg gjør, som gjør at jeg skal komme inn i en viss mood i kroppen min, sånn at jeg skal ha det bra med meg selv. Og det er viktig, det er kjempeviktig. Så gjør det for deg selv. Skriv en liste på hva som gjør deg lykkelig. Hva er det som gjør at du føler glede og motivasjon for å gjøre andre ting. Men som jeg sa, nummer ett er å være bevisst. Bare bevisst lykke og glede at det finnes der ute. Har jeg opplevd det før? Ja, jeg har opplevd det. Ok, hva var det som gjorde at jeg følte glede og lykke da?
og så repetere det hver eneste dag. Og så skape nye øyeblikk, og være nøye med å skrive ned de nye øyeblikkene. Og tipset er, kjøp et par penner på Clas Ohlson eller en bokbutikk som du kan skrive på speilet eller på vinduet. Kjempemoro å våkne opp og se inne på baderommet eller på do eller hvor du må ha speil. Se noen hyggelige meldinger fra deg selv dagen før. Eller at du har gitt noen hyggelige meldinger til barna dine eller til partneren din. Eller at du kanskje noen dager plutselig får et hjerte fra partneren din eller fra barna dine. Prøv det. Skap glede i familien din, i livet ditt. Men husk, det er du som har ansvar for å skape glede. Glede kommer ikke til deg når du sitter i sofaen og ser på TV. Du må aktivt skape glede, og jo mer aktivt du skaper den gleden, desto gladere blir du, og desto mer lykke opplever du. Jeg håper du har fått noe ut av den lille filmen her om glede. Det kommer mange flere filmer, det er en hel serie, så følg med. Tusen takk for at du har sett denne filmen. Ha det bra.